Velkommen til Boktips Live og dette møtet med Roy Jacobsen her på Cappelen Damm TV. Roy Jacobsen en av Nordens fremste forfattere. Han oversatt til over 43 språk og har vunnet omtrent det mulig å vinne av priser i Norge. Og han har også vært nominert til flere av de største internasjonale prisene i verden. Og i sommer så jeg en Kanadas største avis skrev om Roy Jacobsen som den som kanskje burde få Nobelprisen, og den forfatteren du ikke kjente i Kanada. Heldigvis kjenner vi ham ekstremt godt her i Norge. Han har nå kommet med sin 27. utgivelse, De uverdige, som har fått fantastisk mottagelse, mange seksere, og ble nominert til Bokhandlerprisen, og den boken, norske romanen, som selger aller best akkurat nå. Ta godt imot Roy Jacobsen som den superstjernen han er. Hallo, Roy. Hei, Knut. Hei. Du overgår deg selv alltid. Ja. Det er godt. Det er hyggelig å komme til deg. Og du holder meg nede ofte, men vi skal ikke gå inn på det, men... Nei. Du har gitt ut denne fantastiske romanen her, De uverdige. Fortell litt, hva slags bok det, og hva handler den om? Oi. Det var du ikke forberedt på. Jo, jeg var det. Men en ting å skrive en bok, en annen ting å finne ut hva du skal si om den. Altså, du har jo grunn sagt det i boka, men det jeg vokste opp med... Et bilde av den andre verdenskrig som har en følelse av fortsatt preger deler av samtalen og deler av betingelsene vi lever under i dette landet. Med heltene, offrene og skurkene. Og det helt naturlig. Det sånn man prosesserer historie, enten man en nasjon eller et enkelt individ. Og... Det ikke noe galt med det, men hva drev resten av gjengen med under krigen? Konrad Nordahl, sjefen i LO, både under krigen og etter krigen, skrev i sine memoarer at ca. 10% av norske folk deltok mer eller mindre aktivt i motstandsbevegelsen. 10% var medløpere, det vi ettertid har kalt landsvikere, mens 80% var like glad, mente han. Og det jo interessant i seg selv at du har en LO-leder som misfornøyd med 90% moralske gehalten til 90% av sitt eget folk. Men jeg har jo da vokst opp med en litt annen fortelling, den fortellingen som ikke fortelles. Eller den fortellingen som fortelles i smug, og den fortellingen som ikke skrives i bøker. Og som vi av naturlige årsaker gjerne redigerer bort. Så denne boka handler om en gutte eller en ungdomsgjeng i indre Oslo Øst som som blir gangstere, som lever et helt annet liv, som av bagasser, som stridsmarte, kreative, og som ikke har det store overblikk om at de befinner seg i en krig som skal være over en eller annen gang, eller har ikke noen politiske eller ideologiske føringer på noen av sine handlinger. Det rett og slett en del begavede ungdommer som finner ut at de skal bruke sin begavelse og sine krefter og sin mot på å holde julen i gang, som biskopen jo sa. Jeg skal ikke påstå at de representative for disse 80% like glad, for disse alt annet enn like glad, men de i hvert fall interessante. Og historien har ikke vært fortalt før. Og så det en til, Knut, jeg har ikke kilder på denne boka. Så det ren fiksjon du har? Det ren fiksjon, dette her. Men nå vet jo mange av de som har lest om det, at du kjenner jo kriminelle gjenger fra innsiden, fordi du var jo med en selv. Dessverre. Ja. Men det som forfatter så kan man jo, det en fordel å skrive om ting som man vet noe om, da, og det gjerne noe man har opplevd. Så, og da bruker man jo sin egen erfaring. Mm. Men det altså, det det som på fagspråket kalles en plottdrevet, handlingsdrevet og karakterdrevet historie, med ganske mange forskjellige typer,
ikke bare den ungdomsgjengen, men også foreldrene deres, nabolaget, og hvor jeg tror at veldig mye av dette miljøet, eller jeg har i hvert fall forsøkt å få det sånn, representerer en eller annen arketyp for hvordan de adferd under en okkupasjonssituasjon hvor alle er redde, det er knapphetsregime. Noen blir opportunister, svært mange blir opportunister, noen fusker, noen samarbeider med tyskerne. De holder i det hele tatt gående uten å ha en høy moralsk standard, eller i hvert fall ikke en moralsk standard som er brukbar etter krigen, når heltene skulle feires og offrene begråtes. Så det er ikke noe rart at denne historien er glemt, men jeg innbiller meg at den, eller jeg prøver i hvert fall da, å si noe om mitt eget folk på godt og vondt, for å si det sånn. Ja, og du prøver på en måte da, ikke sant, som du sier, 80-90% var egentlig ikke på, i hvert fall aktiv imot, sånn at du prøver å forstå uten å moralisere på et vis? Ja, jeg er jo antimoralist, særlig i bøkene mine. Jeg har ikke noe, jeg har også en avsky, sterk avsky mot å bruke dagens moralske, politiske eller ideologiske standard til å måle den moralske halten til mennesker som levde under disse betingelsene. Jeg har kikket så vidt på dere. Jeg tror ingen av dere har opplevd dette, og ikke jeg heller. Og da blir det litt tynt for meg å felle en dom over disse menneskene. Jeg synes vi heller bør undre oss, eller prøve å forstå det. Ikke nødvendigvis unnskylde. Forklare og unnskylde er to for vidt forskjellige ting. Så og dessuten så er jo den titlen på den boka er uverdig. De gjør ganske mange uverdige ting. De foretrer seg, de raner villa. Jo, jeg tenkte på det også, at Carl og sånn, han får faren hans, altså Carl er en hovedperson, men han får på en måte vite at her er det noen hus som det er litt enkelt å bryte seg inn i og finne ting. Og da tenkte jeg plutselig, er det altså jødefamilier og sånn? Ja, det skal du gjerne tenke, for det vet ikke disse gutta. Nei. De aner ikke hvem de raner, de bare raner. Mm. Helt uten, helt skrupelløst, men det er en veldig sånn intrikat oppstart på boka, for det er en konflikt mellom far og sønn, begge veldig sterke personligheter, helt åpenbart fra første side. Sønnen synes faren er en dritt, og faren er sitert på et par tre replikker om sønnen: husk på det, gutten min, du er hverken bedre eller verre enn meg. Faren overlater ham et kart En over Oslo, altså mer velstående miljø enn det mine gutter og jenter lever i og vokser opp i, nærmest som et slags testamente. Så blir faren arrestert og slått ihjel av okkupasjonsmakten, antagelig av statspolitiet og sine egne landsmenn. Og sønnen må snu opp ned på det bildet han har av faren, som han synes er en dritt. Kanskje han er en helt, eller hva er det med denne mannen? Og det er en veldig motvillig og vanskelig prosess for denne gutten. Så han går inn, så på en måte er det altså en dannelsesroman, da, at hans innsikt i verden og hans selvbilde forandrer seg gjennom denne boka. Og det gjelder også de to nærmeste vennene hans. Jeg føler, de alle tre har veldig forskjellige familiebakgrunner, og alle har, men alle går igjennom en slags en modningsprosess i løpet av denne, det de driver med, da, for å si det sånn. De blir reddere, de blir mer ansvarlige, de utvikler en form for solidaritet seg mellom. Stadig ikke noe politisk overbevisning eller innsikt eller noe som helst. Det er et klasseportrett og et gruppeportrett. Ja, vær så god. Jo, det jeg synes er litt underlig fra vår tids ståsted, er at det, for eksempel Carl begynner å jobbe da for tyskerne og sånn, altså de virker så at de ikke tar noe stilling i det hele tatt, de har, altså det er jo en krig og det er en okkupasjonsmakt, og så er det ikke sånn at han er veldig positiv, han er bare apolitisk på en måte. Ja, og det vet jeg var ganske vanlig. Mm. Altså man er, altså dette er et eksempel på de tingene man ikke har så lett for, innbilde jeg meg, å fortelle etter en krig.
Og jeg kan jo også innbilde meg at det fantes ganske mange mennesker I dette landet som gjerne skulle ha gjort noe mer I løpet av denne krigen, som gjerne skulle ha pusset litt på selvbildet sitt, og som da gjerne begynner å glemme og redigere sin egen fortid, sin egen biografi. Men på dette tidspunktet så jo Carl da fått et signal av faren, og arver ikke bare dette kartet, arver også et kodeord. Og faren sender han da inn I en tysk forlegning etter sin død, altså han taler fra graven, så å si da. Guttungen går bort til han tysk soldaten og sier disse bevingede ord, «Vos intvir», og får etter hvert jobb hos disse tyskerne, blir kontaktet av motstandsbevegelsen og blir bedt om å spionere på okkupasjonsmakten og levere materiale om Todt-organisasjons logistikk I Norge under 2. Verdenskrig. Og dette gjør han på tross av at han hater denne faren. Han er på jakt etter å finne ut mer om sin egen far. Det hans motivasjon for det hele tatt å bevege seg inn I denne løvens hule som han jo gjør da. Og her får han jo erfare veldig mange forskjellige sider, både ved motstandsbevegelsens arbeid og ved måten tyskerne oppførte seg på hvem de var, hva de tenkte, gjorde. Og det en spesiell tid nå når det igjen krig I Europa. Og hvordan har det vært? Altså, du skrev dette I det invasjonen skjedde, eller hvordan har den situasjonen påvirket deg? Nei, altså jeg jo som alle andre helt rystet over det som foregår I Ukraina. Altså over hva Putin og hans reptiler klarer å få til. Og jeg kan ikke påberope meg noe relevans til hvordan ukrainerne opptrer. De for øvrig ikke okkupert. De slåss jo som løver for sin egen frihet. Jeg beskriver jo en okkupasjonstilstand. Men alvoret har selvfølgelig vært der. Selv om jeg også vil påstå at det ganske mye humor I denne boka. Eller I hvert fall galgenhumor, svart humor, for den som måtte sette pris på det. Og det selvfølgelig en del av overlevelsesmekanismen. Og så videre. Og så drar jeg jo historien inn I freden. Vi følger disse tre gutta, deres personlige reise gjennom disse strabasiøse årene. En av dem mister begge foreldrene sine. Carl mister en. Roar beholder sin, og den største helten en steinarbeider som heter Adolf Menneske, etter min mening. Men det som om krigen ikke over når den over. De fortsetter. De fortsetter inn I freden, og du får da, alt snudd på hodet, og du får da en speilvending av det du har opplevd I de første, gjennom fengselsoppholdet til Roar, ikke minst, og gjennom hevnen de tar etter krigen og så videre. Og ikke minst jeg veldig opptatt av dette maleriet som de greier å stjæle uten å vite hva det og som klue I hele romanen, som svært få om noen kritikere har giddet å bry seg med, men som var altså, som nøkkelen, og det siste kapitlet I boka, som handler om hvordan historie overleveres fra en generasjon til en annen, hvordan vi forstår den. Men det som også litt rørende da, I epilogen, hvis jeg kan røpe det, så har jo da Carl fått barn og barnebarn, og han viser også til Konrad Nordahl, som du siterte her I sted. Ja, så det jo også en, du tar det opp mot vår tid, da. Selvfølgelig. Altså, krigen betyr jo noe for... alle har en mening om det. Den setter betingelser enda. Altså NATO-medlemskapet vårt, sikkerhetspolitikken. Enda det åpne sår, det gamle arr som det godt eller vondt å klø på. Det fortsatt mange som skal ha et ord med I laget. En sånn okkupasjon setter jo kniven på strupen, den kniven som vi sitter her aldri har kjent, hvor du virkelig må ta stilling til om du skal passe på barna dine, eller om du skal henge på deg gevær og løpe ut I skogen og skyte fienden. Og da velger jo da 90% det, eller 80%, ja, 90% velger da å ta vare på barna sine. Og
med de følgende det har når fasiten skal gjøres opp og Kjell Arnljot Hvit skal lage sine svart-hvitt dokumentarfilmer og sende dem på NRK på 60-tallet og fortelle om det heltemodige norske folk. Så dette et forsøk på nyansering. Ja, det et svært vellykket forsøk på det. Men det en bok, altså kunne du ha skrevet den før? For det nei. Nei? Jeg sa det vel i stav, og det en fordel å drive med noe du kan. Nei, hvordan få idé? Det jo... Jeg leste en artikkel rett og slett i en avis i fjor, et drøyt år siden, om en familie som hadde funnet igjen en kunstgjenstand som var gått tapt i krigens tumulter, okkupasjonstumulter, og som var veldig glad for det. Og det var et familieklenodium, da. Og denne boka har ikke noe med det å gjøre, men det utløste en idé om at ok, nå kan jeg bruke det stoffet. Jeg var opprinnelig i gang med å lage notater til en bind 5 som jeg har planlagt å lage om denne helgen. Den tror jeg vi skal snakke litt mer om etterpå, ja. Nei, det skal vi ikke enda, for den sitter langt inne. Og da fungerer det sånn at en eller annen liten, absurd eller irrasjonell situasjon, så dukker opp en idé, og den må jeg forfølge. Det hadde ikke nytte for meg å sette meg ned og så tvinge meg til å lage Helgeland 5. Sånn, og nå kom denne rasende på full fart. Og da må jeg bare følge med. Så det er vel det som kalles inspirasjon, det tror jeg. Ja, men den som sagt bygd på noe som jeg har hatt i meg, da, eller som er... Blanding av hukommelse og løgner og sannhet og det vi kaller bevissthet. Men jeg tenkte på, som jeg sa, da du hadde en oppvekst på Årvoll, så var jo du i ferd med å bikke i helt feil retning og komme i fengsel og alt sånt. Disse, de uverdige hovedpersonene her, er de inspirert av den gjengen du var med i, og er en av dem deg? Altså jeg er ikke virkelighetsromaner. Det er ikke virkelighetslitteratur. Jeg lar meg inspirere av virkeligheten til å lage et representativt bilde i mine øyne da, av denne vanskelige virkeligheten. Nei, altså min egen bakgrunn spiller jo en viss rolle her, og det er jo ikke noe ulempe at jeg vet hvordan det ser ut på innsiden i et fengsel. Det er en stor fordel, men det er jo ikke derfor jeg har skrevet dette. Da. Det er bare det at det gjør meg i stand til å lage en, tror jeg, en både morsom og tragisk og brutal beskrivelse av Roar som tilbringer år etter år i spjellet, og hvordan det er for en ung gutt. Dette er formingsårene deres, sa jeg ikke, men de er 13-14 år, bare gamle 15, på begynnelsen av boka, og like uvitende som jeg var da jeg var 13-14-15 år. Men det er kanskje mest, altså det er en fantastisk fin historie, men for oss som er glad i litteratur, så er det også en helt fantastisk språk du bruker, og du er veldig sånn knapp i formen, og den første setning, det er enda en knytteneve. Du jobber mye med dette. Ja, jeg durer hver etter som ideene kommer, og så skriver jeg bøkene om og om igjen. Til jeg er fornøyd. Jeg ser på hvert ord, hvorfor står det der? Har jeg sagt det før? Kan det stå noe annet der? Jeg lærte ganske tidlig i karrieren at det er ikke noe vits å gi fra seg bøker for tidlig. Jeg slipper dem fra, men først når jeg er helt ferdig, når jeg er så dritlei at jeg ikke, og vet at nå kommer jeg ikke lenger, rett og slett. Og det er en blanding av, ja, som sagt, at jeg er lei av det, og at jeg har prestert det jeg kan på det tidspunktet. Så, og jeg, ja, jeg bruker mye, mye tid på akkurat dette, og så er det jo, og så må man, med så mange karakterer da, og et sånt driv i fortellingen, så er det viktig å ha øye på, holdt på å si, porsjoneringen, hvordan man porsjonerer ut de forskjellige elementene i historien, sånn at
at leseren ikke blir forvirret, men inspirert, eller kan, ikke bare kan følge med, men dikte og føle med disse her personene, gi leseren rom. Altså jeg skyr jo all litteratur som hvor forfatteren prøver å fortelle leseren mer eller mindre direkte hva vedkommende skal føle. Det får leseren ordne selv. Og, altså være med, dikte selv. Leve seg, det er det som heter å leve seg inn i tingene. Det er sånn jeg lik, sånne bøker jeg liker å lese, og det er dem jeg skriver. Og da, apropos hva vi liker å lese av deg, så er det sånn at når vi i Cappelen Damm tenker «Åh, det hadde vært deilig å få en ny bok av Roy Jacobsen», så hender det at både redaksjonen og andre liksom hører litt med deg. «Hvordan går det, Roy?» Og da var det jo en del av oss som tenkte nå i år at Barrøy nummer 5. Og da, bare sånn for å borre det i det helt til slutt her. Skuffa dere nå. Kom igjen, vi må jo ha, altså, hva, hvordan går det? Hvordan går det? Mm. Ja, nei, jeg har ikke slått frem meg den ideen, men for å si noe om disse fire bøkene som jeg har skrevet til nå, da, så er alle er forskjellige. Alle har en egen litterær karakter. Den første er nærmest tematisk drevet. Bind 2, Hvit hav, er en linjær fortelling med en abrupt opphold i midten, og så litt tilbakeskuende. Den tredje har utelukkende perspektiv på hva Ingrid forstår av Norges etterkrigstid når hun vandrer gjennom landet med dette barnet på ryggen. Og den fjerde er en grupperoman, såkalt. Så jeg må, det jeg leter etter er å finne den første setningen, som du sier, den er ekstremt viktig. Den utløser mye, og det perspektivet eller det grepet jeg skal ha, det må være forskjellig, ellers så gidder jeg ikke å holde på med det. Jeg kan ikke skrive samme boka om og om igjen. Og da ber jeg dere... Om det så er den samme, om det er, så er mange av de samme karakterene, så må det være litt forskjellig. Og dette er jo et historisk verk også, da, som, og Ingrid bare beveger seg inn i 60-årene, som betyr for hennes del en dekonstruksjon av en hel tilværelse av hele, et helt kulturlandskap som skal forsvinne i løpet av den tida, på godt og vondt, for kulturlandskap forsvinner ikke bare på vondt i fredstid. Og det er et uhyre interessant materiale, fordi at vi vil komme til å gjennomleve overgangsperioder senere. Det er en, jeg tror det er en, også en arketyp for hvordan et samfunn vil utvikle seg. Og det er klart jeg skal prøve å gjøre noe med det, men jeg har altså ikke klart å finne løsninger. Nei, men da er det, jeg har løsninger, Roy. Ja. Det er sånn at hvis dere der ute, alle dere her, gi han den første setningen på Barrøy nummer 5. Gi Roy Jacobsen en kjempeapplaus. Tusen takk.